Hallå! Jag är tillbaka. Ny video, ny haul. På lördag så är jag i Stavanger med Sandra. Jag gick till byn, tänkte att vi skulle köpa lite julafasanger och sånt. Det förtade att det inte blev nu som jag köpte IKEA. Och jag klarte oss vi av en liten tusenlapp där. Det har kanske känt att jag är väldigt glad i IKEA. Jag var där för inte så länge sedan. Hade en haul för inte så länge sedan. Jag tänkte att jag kunde ta en ny idag. Jeg selv synes i hvert fall at det veldig spennende å se på hva andre kjøper. Ikke bare klær og sminke, men jeg veldig glad i interiør. La oss nå se hva jeg fikk med meg i går. Disse lyslenkene ser egentlig sånn ut. Det er sånn det, og veldig kjekk å ha. Først så hadde jeg ikke tenkt å kjøpe en sånn liten juletrær jeg har der, men så ser jeg hva jeg har. Mitt lite harre juletre her, som jeg har hatt i alle år. Jeg tenkte at nei, det gidder jeg faktisk ikke. Den er kjekk å ha noe juletre gjør, den er kjekk å ha ellers. Og så kjøpte jeg bare et enkelt og stort lys. Siden det er rødt og det er jul og... Så var det sånn IKEA family member kjøp tilbud. Selvfølgelig er jeg IKEA family member. Jesus, det er så mye lys. Det er sikkert sånn at jeg har gått tom for duftlys. Og jeg må ha duftlys. Jeg tenner sånn cirka 10 lys hver kveld. Så igjen, siden det er jul, så ble det litt rødt. Det lukter ikke akkurat jul, det lukter sommer. For det er jo bare 40 timer. To sånne store rød, og en liten. To store vanilje. I tillegg til to små vanilje. Lys må man ha. Til denne lyslenken som jeg viste tidligere, så kjøpte jeg også bare en pakke med batterier. Bare for å ha batterier. Matpåser, frysepåser, matpakkepåser, ish. Til å ha på kjøkkenet, til alle egentlig, bare fordi at de er så sinnssykt praktiske. Det er himla greie, siden de har sånn åpne lukker, ish, glidlås. Ja. Himla smarte. Tre sånne krokker. Det er egentlig alltid å kjøpe, jeg vet ikke hvorfor, for jeg bruker de nesten ikke, men dette er jo altså juleoppasanger. Så da tenker vi å bake litt, hive det opp i, punta koko, og fikk turagave til de som har alt. Tre sånne. Jeg var veldig usikker på dette sengeteppet, men kjøpte meg et svart sengeteppet. Det er det ellers kitene mitt, det blir beige gardiner, men jeg tenkte at det kom til å bli ganske kult da. Så siden, ja, det kostet sånn 300 kroner, så jeg var litt usikker, men ja, jeg kjøpte det. Det er 80% ull. Om du ikke bruker det til sengeteppet, så kan du bruke det til vanlig teppet. Men så prøvde jeg det sånn halvveis på sengen min i går, og ja, jeg synes egentlig at det ble ganske kult. Det er veldig deilig, ja. Det er veldig fint. Siden jeg kjøpte svart sengeteppet, jeg har alltid lyst på svart sengesett. Nå ble jeg ønsket mitt jul svart sengesett, dobbeldyna, ja. To putetrekk til hotellputer, litt et vala. Så kjøpte jeg jo vanlige puter, sånn svarte, så dette er en pakke til sånn 50 kroner. Et vala dette også. Så hvis det ikke blir så fint med hotellputene, så er det jo fint med hvite hotellputer til svarte sånne punteputer da. Så jeg tror det kan bli bra. Det koster jo bare 50 kroner også. Det ser ut som jeg har fått. Jeg er på svart for tida, for jeg kjøpte og... Egentlig så er det jo sånn at du skal komme opp på senga med frokost med brett. Men jeg tenkte å ha litt Mac-in. Når jeg skal jobbe i senga, og jeg liker best å sitte og jobbe i senga. Og jeg har alltid hatt lyst på sånn databord. Men så fant jeg ikke det jeg egentlig lette etter. Men så fant jeg dette, og det fant jeg ikke forrige gang. Så da ble det med meg. I svart, selvfølgelig. Det er ganske stort. Det er ganske praktisk fordi det har sånn hål. Så da kan du hyre den her der opp i bunnet, altså. Ja, veldig praktisk. Hva sa hun bare på nå? IKEA, you go girl. Man, boy, svenska. Yes, veldig fornøyd med det. Litt som forrige gang, så kjøpte jeg en pakke med frysikker, fordi jeg bruker opp pakkene med i går. Olikt som forrige gang, så kjøpte jeg rammer. Altså, det her er himla greier. De koster 15 kroner. De er 13×18 cm. Jeg har allerede gitt vekk til mamma. Så jeg måtte ha nye, som jeg kunne henge på rommet mitt selv. Altså, det eneste som er litt kjedelig da, er at det er sånn plastikk. Det er ikke glass. Så de ser jo litt kjipa ut, og de er jo kjipe, altså 15 kroner. Det er i hvert fall himla greier, og når de er så billige, så...
gjøre meg faktisk ingenting. Og siste ordet da. Så jeg har enda ikke tenkt opp denne bildeveggen jeg snakket om i forrige IKEA-hall, men det har jeg veldig lyst til å få til. Kanskje det? Ja. Kanskje jeg skal filme en film om hvordan det blir når jeg har fått satt opp alt. Så har jeg pyntet litt jul, så... Room tour Christmas edition. Det siste jeg kjøpte, som jeg absolutt ikke trenger å ta med i denne videoen, er avfallspåser. Rett og slett. Nå gjør ikke dette helt til meg, det er jo til hele familien, men himmelig gøy å ha. Det var vel egentlig det jeg hadde for denne gangen. Dere skal ikke se vekk ifra at det ikke kommer en ny IKEA hall, det blir ikke så veldig lenge. Det blir nok ikke før neste år engang. Dere ser, ja, jeg digger IKEA. Jeg digger IKEA. Jeg burde sikkert blitt sponset av IKEA. Håper dere likte videoen. Om dere gjorde det, ta en thumbs up sånn at jeg vet at dere liker dette her hallet også. Om dere ikke gjør det, så slipper jeg jo selvfølgelig å filme flere IKEA halls. Subscribe om dere ikke allerede gjør det. Så snakkes vi heller i neste video. Ha det bra!